4 dager til sluttspillet, og det klar for siste økt. De siste dagene for å bare hvile deg i form. Nå skal vi trene leggene. Stå på en kasse, et trappetrinn, hva som helst. Opp og ned. Langt ned, langt opp. Da får du sånne legger som det her. God økt, og takk for følget!